første single på album nummer to. Veien ble til gjennom Common. Det var den som satt stien for hvordan resten av platen kom til å bli, og er ganske sånn fin pekepinn. Jeg visste liksom ikke helt hva retning jeg skulle ta på denne platen. Når jeg skulle begynne å skrive igjen, så var jeg var litt sånn, jeg kjente ikke helt for å sette meg ned og begynne å plukke på kassegitaren igjen, og jeg hadde vel litt behov for å fornye meg. I just wanna get close to you. If you knew how I feel every time that I look at you. Med meg på Common så har jeg fått en fantastisk rapper fra London. Et supertalent. Jeg tror ikke han er mer enn 18-19 år. Han har nettopp blitt signet av Virgin. I wanna be your favorite mister. You ain't never gotta lift a finger. Just tell me what you desire, baby. I can paint that picture. Jeg er så langt veldig, veldig fornøyd. Jeg håper folk liker låten, og at de lester den her. Eller streamer den. Den fremtiden der, jo. Flutter dem. Hadium.